Nå skal vi få et lite besøk fra akademia. Det er altså Ole Martin Moen, som er den rusliberale skrabbelklassens husfilosof. Han er til daglig forsker i filosofi på Universitetet i Oslo. Og nå skal dere få Ole Martin Moen, som skal snakke om hva målene bør være for ruspolitikken. Tusen takk for det, Aksel, og tusen takk for invitasjonen til å komme hit, og takk til alle dere som har møtt opp. Aristoteles, vi må nesten begynne der. La merke til at vi mennesker gjør ting. Vi gjør veldig mange ting, og vi bruker mye av tiden vår på å snakke om hva det er vi gjør, og hvorfor vi gjør det, og hva det er vi skal gjøre. Og det er definitivt en konstant fra antikkens Aten og frem til i dag. Vi bruker mye tid på å snakke om hva det er vi skal gjøre. Og når vi gjør det, og har alle disse store diskusjonene, så sier Aristoteles at det kan kanskje være nyttig at vi går sammen og prøver å finne ut av hva er det egentlig vi prøver å oppnå? Hvor er det egentlig vi vil? Fordi når vi snakker om hva vi skal gjøre, vi skal handle på en måte eller en annen, så er det fordi vi ikke er helt fornøyd med hvordan ting er nå. Vi skulle gjerne sett at ting var litt annerledes, og gjennom å gjøre ting, så kan vi gjøre det annerledes. Men for å klare det da, så må vi finne ut hvor er det egentlig vi vil? Hva er det som er en suksess? Hvordan ser liksom suksessen ut? Og at med mindre vi tar den diskusjonen da, så er det veldig vanskelig å komme til enighet om hva det er vi skal gjøre. Så han sa at ja, det er litt sånn som når du skal styre en båt, navigere en båt, skal du ta til styrbord eller babord, så er det jo fint å vite hvor er det vi skal. Fordi med mindre vi vet hvor det er vi skal, så er det vanskelig å finne ut av, ja, er det hit vi skal kjøre nå, eller dit vi skal kjøre nå. Så han sa at det gir oss retning. Og ikke minst, det kan også hjelpe oss til å rydde i uenigheter. Og finne ut hva er det vi deler med våre motstandere, og hvor er det vi er uenige. Hans Sverre Sjøvold, som er politimester i Oslo, sa på Politisk kvarter i sommer at det er ikke noe mål i seg selv at flest mulig skal gå rundt og ruse seg. Altså, det er ikke noe mål i seg selv at flest mulig skal gå rundt og ruse seg. Det er jo unektelig sant. Men det sier jo noe om behovet for å ha en diskusjon om hvor er det vi vil, hvor er det jeg vil i rusdebatten? Hvor er det de andre vil? Hvor er det eventuelt de tror at vi vil? Så det kan også hjelpe oss til å forstå våre meningsmotstandere, og det kan hjelpe oss til å klare å skille mellom midler og mål. Et mål er jo dit vi skal. Et middel er på en måte dit vi må for å komme dit vi skal. Og det kan også være veldig lurt i en diskusjon å prøve å rydde i de tingene. Så da er spørsmålet da, når vi er samlet her på Rusreformkonferansen, og jeg snakker til dere, vi vil åpenbart et eller annet, eller så kunne vi bare sitte stille. Og hva er det altså vi vil? Hvor er det vi skal hen? Det skal jeg bruke det neste kvarteret, cirka, til å prøve å tenke litt høyt med dere om. Så et klassisk forslag til hva det er vi skal i ruspolitikken, det er å redusere rusbruken i samfunnet. Vi skal få rusbruken i samfunnet ned så langt som mulig, kanskje helst til null. Og en sånn umiddelbar kritikk som kommer til det synet, og som jeg deler ikke den kritikken. Den kritikken går ut på at ja, vi kommer aldri til null uansett. Vi kan ikke ha en nullvisjon. Og det kan godt være sant, men det betyr ikke at det ikke er dit vi ultimat sett vil likevel. Innenfor kreftforskning for eksempel og kreftbehandling. Det er klart vi kommer ikke til null, men det er likevel dit vi vil. Vi vil ha så lite som mulig av en del ting i samfunnet. Så er det dit vi kommer kanskje ikke, men er det dit vi som ultimat sett vil da? Vi vil redusere rusbruken. Er det det som er målet. Noen ganger snakker jo folk i samfunnsdebatten som om det er målet. Nå skal vi se litt på, kan det være det som virkelig, virkelig er målet? Det første, jeg vil si som en slags innsigelse til det, er at det åpenbart ikke kan være det eneste målet. Hvis det eneste målet var å få ned rusbruken, så kunne vi for eksempel utrydde menneskeheten. Da hadde rusbruken gått ned til null. Veldig effektivt. Men det vil vi antagelig ikke gjøre. Det ville vært en dårlig ruspolitikk som siktet på det. Så da synes det som om her er det noen andre verdier på spill også da, som vi må ta hensyn til. Det kan i hvert fall ikke være det eneste.
Men så kan man spørre seg, det i det hele tatt et mål i seg selv? Altså en ting kan det være andre konkurrerende mål også, men det i det hele tatt et mål å redusere rusbruken, eller det også bare et middel? Og stadig flere, jeg vil tro ganske mange i denne forsamlingen, blant de som sier stadig høyere at målet bør være skadereduksjon, ikke rusreduksjon som sådan. Og hvis man har det synet, så det slik at det å redusere rusbruk kan være et middel hen imot skadereduksjon, men det skadereduksjonen vi ønsker, det dit vi vil komme. Og det vil jo da si at vi bør redusere rusbruk i den grad det fører til mindre skade, og i den grad det ikke gir mindre skade, så det ikke noen særlig poeng i å redusere rusbruk. Og det synes jo unektelig som et rimelig syn. Hvis det virkelig hadde vært et mål i seg selv å redusere rusbruk, så burde vi jo kanskje tenke at et mål ville være at folk ikke hadde THC-molekyler fra cannabis for eksempel i blodet. Og at det var noe vi måtte unngå. THC-molekyler skal ikke være i blodet. Uavhengig av hva det fører til videre, uavhengig av hvilke sosiale konsekvenser det har, økonomiske, personlige konsekvenser, det skal bare ikke være THC-molekyler der, og det skal ikke være andre molekyler av det vi kaller rusmidler heller. Men det synes jo være noe som misforstår eller blander sammen hva som midlene og hva som er målene. For det vil jo synes rart å kjempe mot de THC-molekylene som et mål i seg selv. Det vil også vært veldig rart å gå med på at ja, vi kan komme på mer skade så lenge vi får ned THC-molekylene. Det synes jo heller å være motsatt, at vi kunne gå med på å øke THC-molekylene, kanskje, i bytte mot å få mindre skade. Og da kommer vi til det spørsmålet, det en klasse av hendelser som kan skje? Kan det være at vi kan få mindre skade på et område ved faktisk å ha noe mer rus? Og svaret jo at det ser ut som vi noen ganger kan. Fordi vi må alltid spørre oss hva alternativet til å bruke rusmidler. Som Bent Høie påpekte i det forrige foredraget, så det ofte slik at mange bruker rusmidler for å bøte på urett som ble gjort mot dem selv, for noe som gjør forferdelig vondt og som har blitt gjort mot dem, noe som har satt sine spor. Og da må man jo spørre da, hvis det har skjedd noe traumatisk i barndommen, og noen bruker et rusmiddel mot dette, hva alternativet? Hva på en måte kontrasten da? Noen ganger vil kontrasten kanskje være bedre, men hvis alternativet til å bruke heroin for eksempel da, som kan være et ganske skadelig rusmiddel, å drive med selvskading, eller ta sitt eget liv for eksempel, så det jo ikke gitt at det å ta bort heroinet vil være den beste løsningen. Det kan godt hende at heroin ille, men det holder jo ikke at noe ille for å finne ut at det det vi ikke bør gjøre. Det ille å amputere et ben også, men det betyr ikke at vi aldri skal gjøre det, fordi alternativet kan være færre. Og det må vi alltid tenke på i ruspolitikken og i andre diskusjoner, når vi sier at ja, men dette en ille ting. Ja, men for de aktørene som der da, hva alternativet, hva det de vil gjøre i stedet? Hvilke muligheter er det de da har? Så man kan altså si i en slik forstand at rusbruk kan være en form for selvmedisinering. Og det interessant hvordan svært mange av de rusmidlene som vi diskuterer nå i samfunnsdebatten om rusmidler, har, eller synes i hvert fall å ha, en viss medisinsk bruk. Opiater brukes i helsevesenet allerede i svært stor grad. Amfetamin brukes for konsentrasjonsvansker. MDMA, ecstasy, synes å ha et potensial i behandling av for eksempel PTSD, der den formen for trygghet og åpenhet som brukere kan få midlertidig, kan hjelpe en til å håndtere traumatiske minner. Ketamin brukes i større og større grad også, ikke bare som noe smertelindrende, men også i bruken eller til behandling av depresjon. To klinikker her i Oslo som nå gir ketaminbehandling. Og vi ser også en psykedeliske stoffer som LSD og psilocybin, som noe som har kommet inn i samfunnsdebatten mer og mer, og de synes også ha et potensiale til å kunne hjelpe folk ut av avhengighet, til å kunne hjelpe til ved angst ved slutten av livet. Det synes å kunne være en del måter som en del rusmidler som vi diskuterer kan brukes i en medisinsk kontekst. Og det klart, en medisinsk bruk av et middel noe annet enn en rekreasjonell eller selvmedisinerende
bruk av et rusmiddel. Men samtidig da, så tror jeg vi bør ikke se disse som helt adskilte. Vi snakker noen ganger om legemidler og ikke legemidler, men det er jo et veldig på en måte kunstig skille. Det er ikke slik at legemidler er på en måte laget av masse små leger som er inne i rusmidlene, mens de andre er noe annet. Dette er jo kjemi uansett. Det er ikke egentlig fra et kjemisk ståsted legemidler og ikke legemidler. Det er jo spørsmålet om hvem er det vi gir midlene til, hvem skal kunne bruke dem. Og egentlig er det litt slående at et av de få rusmidlene som synes å ikke ha noe særlig medisinsk potensiale ved å bruke, ved å i hvert fall få i kroppen, er det rusmidlet som flest bruker i Norge, nemlig alkohol. Så det er interessant hvordan det rusmidlet som synes å være åpenbart et greit og akseptabelt rusmiddel, ikke synes å ha spesielt mye medisinsk bruk, annet enn som antiseptisk for å kunne drepe bakterier. Det synes jeg det ble brukt før som en form for bedøvelse, men det er veldig dårlig. Jeg synes det er interessant å påpeke denne slags mismatchen her da, mellom alkohol og andre rusmidler. Jeg tror denne parallellen til alkohol er viktig å ha i mente i disse diskusjonene. En ting er at det åpenbart ses på som et akseptabelt rusmiddel. Det andre er at jeg tror vi bruker det som utgangspunkt for å forstå andre rusmidler. Jeg tror mange tenker på andre rusmidler som på en måte heftigere, sterkere utgaver av alkohol. Og jeg skjønner at man tenker det, men jo mer jeg setter meg inn i rusforskningen, jo tydeligere blir det jo at det er en grov overforenkling. Men jeg tror vi trenger det da, for å på en måte prøve å komme over dette gapet som er mellom vår egen forståelse av verden, og hvordan det kan være da, for folk å oppleve en rus. Vi kan jo lese om hva det kan gjøre kjemisk, hva det kan gjøre med atferden vår, men hvordan er det egentlig da, for de som bruker heroin? Hvordan føles det egentlig? Hva er dette fra innsiden? Det er veldig vanskelig å faktisk vite det, å vite hva dette er for noe, for de personene det selv gjelder. Da må man jo bruke noe man selv har, som man selv kjenner til, for å prøve å lage en parallell, og prøve å sette seg inn i det. Men jeg tror det er en grov overforenkling av hvordan vi skal forstå rus. Og igjen, jo mer jeg leser meg opp på rusforskning, jo mer slår det meg også at på en måte så er kanskje alkohol sånn kulturelt, med litt større sammenheng, på en måte kristendommens rusmiddel. Fordi kristendommen har jo hatt denne utbredelsen i Europa. Vi har på en måte øl i Nord-Europa, så har vi vin i Sør-Europa. Og det passer veldig godt inn, fordi med dette rusmiddelet da, så gjør man veldig mye syndig på lørdag kveld. Og når søndag klokken 11 formiddag kommer, så er man en angrende synder, og man er litt engstelig, og man trenger litt hjelp og litt frelse, og man har blitt litt dum, passer meget, meget godt med kirketid og gudstjeneste. Så å ha denne som sånn selvforsterker da, i samfunnet, jeg begynner å slå meg mer og mer som to ting som går litt som hånd i handske. Så, en ting også er medisin. Mot slutt nå skal jeg diskutere litt dette med dette forholdet mellom å kurere en sykdom ved hjelp av et rusmiddel, og å søke å fremme noen goder i samfunnet eller også selv ved hjelp av et rusmiddel. Og det er interessant at her er det en voldsom mangel på parallell mellom tenkningen om alkohol og tenkningen om andre rusmidler. Vi vil tenke om andre rusmidler, at ja, vi kan bruke ketamin i en klinikk, det å bruke det medisinsk for medisinering, det kan vi akseptere, men å bruke det for å ikke bare få det dårlige opp til det, baseline, men for å komme opp over det igjen også, kunne få det enda bedre, det er et veldig radikalt forslag, vil mange si. Men innen alkohol, så synes det som vi tenker omvendt. Hvis du har to ulike forklaringer på hvorfor noen drikker alkohol, og den ene sier, nei, jeg gjør det for selvmedisinering, og den andre sier det, nei, det gjør meg litt mer glad og omgjengelig, og gjør at ting flyter litt bedre sosialt, og det er på en måte verdt det da. Så det er ikke for å bøte på et onde, men det er for å skape et gode. Der synes det som vi tenker akkurat omvendt, for det å si at man bruker alkohol for selvmedisinering, det er ikke greit. Men så bruker det for å gjøre ting bedre enn utgangspunktet kanskje ville vært, det er mer akseptabelt. Så da synes det altså, som om de fleste er folk som drikker alkohol da, noen ganger, med mindre vi vil vedgå at dette er for selvmedisinering, vil vedgå at rusbruk kan kanskje spille en eller annen rolle, som ikke bare er for å komme vekk fra noe negativt, som kanskje kan spille en viss positiv rolle for oss.
Så kommer vi altså til spørsmålet. Kan rus faktisk være, i noen tilfeller da, en god ting? Ikke bare en god ting fordi det fortrenger noe annet som er verre, men faktisk en god ting. Hvis det kan være det, så er det veldig viktig å ha i mente når vi diskuterer målene for ruspolitikken. Og fordi vi må jo prøve å finne ut her, hva er det som er godt, hva er det som er dårlig? Det er det vi innenfor filosofien og etikken prøver å finne ut av. Og er det noen goder her, så må vi jo virkelig passe på at politikken tar det innover seg og har det som en del av sine mål. Så kan rus være bra? Jeg tror at når vi skal prøve å svare på spørsmål om rus kan være bra, om det kan være et gode, så må vi jo spørre oss en ting som vi veldig sjelden spør i rusdebatten, nemlig hva er rus? Hva er rus for noe? Hva er denne tingen som vi diskuterer når vi er på rusreformkonferansen? Vi vet hva reform og konferanse er, men hva er rus? Hvorfor skal vi reformere rus? Hvorfor skal vi ha en konferanse om det? Det må jo avhenge av hva rus er for noe i utgangspunktet. Og dette er et veldig interessant ord som vi har på norsk, det norske ordet rus, som er et svært gammelt ord, samme som det engelske rush kommer det fra i utgangspunktet. Men den rollen det ordet spiller er veldig annerledes enn hvordan intoxication for eksempel spiller en rolle i engelsk, på engelsk. Fordi der, intoxication, det er noe negativt. Det er noe toksisk, noe giftig, og det kommer utenfra. Du blir intoxicated. Men det norske begrepet rus, det er åpen for at du kan bli beruset, og at du kan bruke et rusmiddel. Men det er interessant hvordan det norske ordet isolerer begrepet rus som en slags endret bevissthetstilstand, litt uavhengig av hva som er opphavet til den. Så vi snakker om gledesrus, og kjærlighetsrus, og lykkerus, og slike ting, og tenker at ja, dette er en endret bevissthetstilstand, men om denne er skapt av kroppen vår, eller om den er skapt av et middel utenfra, så er det likevel å regne som en form for rus. Og denne, jeg synes det er en god måte å på en måte dele opp landskapet på, og jeg synes for det første kan det få oss til å tenke litt annerledes om rusmidler, men det kan også få oss til å tenke annerledes om den selvrusingen som kroppen vår gjør. Forelskelse for eksempel er en veldig heftig rus. Jeg er sikker på at hvis forelskelse ikke fantes, så kom det en pille som kunne få oss til å føle akkurat det, så hadde den vært forbudt. Fordi her kan vi se ganske seriøse konsekvenser på hvordan folk tenker, på hva slags avgjørelser de tar, hvordan de relaterer seg til menneskene rundt seg. Det er en, jeg sier at kjærlighet gjør blind. Her tror jeg mange hadde reagert kraftig hvis vi ikke hadde det, og dette kom som en mulighet. Og det, jeg tror det kan også hjelpe, så det kan hjelpe oss å tenke annerledes om selvrusingen til kroppene våre. Men det kan også få oss til å tenke det som jeg tror er også et veldig viktig og et filosofisk spørsmål i rusdebatten om hva rus er om det egentlig finnes en nøytral tilstand som sinnet vårt kan være i, og som vi kan ruse oss vekk fra. Eller er enhver synstilstand egentlig en slags form for rus? Vi har jo ofte et visst lykkenivå, et visst tilfredshetsnivå, vi er så empatiske, vi er så glade, vi har, det er alltid ulike kjemikalier som gjør at disse ulike tingene ligger på ulike nivåer i kroppene våre. Og er det egentlig noe som er helt nøytralt og rusfritt? Eller er det egentlig bare et snakk om på å si kroppsskapt rus versus på å si legemiddelskapt rus? Og en måte å på en måte komme helt til kjernen derpå da. Tenk for eksempel at jeg kan være ganske glad og tilfreds. Og så har du noen andre som ikke er så veldig glad og tilfreds. Og hvis de er på, har drukket litt alkohol, eller spist en liten dose MDMA, eller tatt et eller annet rusmiddel, så kommer de til den tilstand som jeg er i til vanlig. Så står vi ved siden av hverandre, jeg som meg nå, og de som har tatt litt av et rusmiddel, og dermed kommet til min sinnstilstand. Er det slik at en av oss er ruset, mens den andre ikke er det? Eller er vi begge ruset? Eller hvordan forholder vi oss egentlig til det da? Det viktige her er ikke å finne ut og si at jo, noen kan være i nøyaktig den samme tilstanden som jeg for eksempel kan være i, men å få oss til å tenke da, hva er det som skal til for at vi kaller noe en form for rus? Mitt eget syn er nok at det kan være nyttig å tenke på rus som det som er et avvik fra hvordan det vanligvis er, sånn forelskelse er et rus, og at om man tar et rusmiddel så har man også en opplevelse av rus, men at vi aldri egentlig er rusfrie.
at det aldri egentlig finnes noe som fullstendig nøytralt. Og i en slik forstand da, så vil jo ruspolitikk handle om politikken knyttet til sinnstilstander. Man burde jo egentlig tenke at ruspolitikken også en politikk som i noen grad kanskje omfavner lykkerus og omfavner kjærlighetsrus. Det klart, dette ikke noe politikerne regulerer tilgangen til på samme måte. Men hvis vi bruker ordet rus da, så synes det som om dette en del av det området som angår ruspolitikken og rusreformen, og dermed også antagelig rusreformkonferansen. Og dette kan hjelpe oss til å få det synet på rus som i hvert fall i stadig større grad får, nemlig at rus en form for veldig potent og også ganske potensielt ganske farlig teknologi. Vi mennesker har jo brukt teknologi lenge til å prøve å endre omgivelsene våre, slik at vi kan ha mikrofoner og datamaskiner og forelesningssaler og slike ting. Det det vi har brukt mesteparten av teknologien vår til. Men i stadig større grad så går teknologien inn og hjelper oss til å gjøre ting i kroppene våre. Det da medisinfaget, som prøver å hjelpe oss til å rette opp skavanker hvis noe går galt i kroppene våre. Så ikke bare reparere et hus, men også reparere et ben, for eksempel, på et sykehus. Men så kan man spørre seg da, det slik at sinnene våre, opplevelsene våre også kan være noe som teknologien kan hjelpe oss til å endre, forbedre eller påvirke på noen måte. Og det det vi allerede gjør i noen grad med medisinfag også, innen psykiatri, innen anestesi for eksempel. Men kanskje rus også må forstås som en teknologi som gjør oss i stand til, på godt og på vondt, å påvirke våre egne bevissthetstilstander. Og at det ikke bør ses på som noe som et helt eget og veldig fremmed felt, men som et spørsmål om at, ja, eller som et felt, rus som et felt, som går ut på at mennesker får en vei inn til å kontrollere sine sinn, til å kunne påvirke sine sinn, på en måte som litt tilsvarende den måten vi gjennom medisinsk teknologi påvirker kroppene våre, og gjennom teknologi for øvrig påvirker omgivelsene våre. Igjen, helt avslutningsvis, det å forstå rusmidler slik, det betyr at vi kan ikke tenke på rus som noe helt separat, og som noe man for eksempel kan være helt imot. Det vanskelig å være helt imot rus i en slik forstand. Men man kan likevel si at rus kan være svært farlig, svært potent, og jeg tror nettopp å trekke parallellen da, mellom rus og medisin, nettopp forsterker snarere enn undergraver det at rus kan være og mange veldig problematisk og kan være benyttet til dårlige formål. Men jeg tror likevel da, at denne måten å tenke om rus, der rus på en måte mer kontinuerlig med de andre tingene vi har rundt oss i samfunnet, andre ting vi diskuterer i politikken, andre sinnstilstander som vi selv kjenner til, kan få oss til å skjønne at det viktig å gå fra å skulle redusere rusbruk til å skulle gå til skadereduksjon. Men det ikke sikkert skadereduksjon heller det ultimate målet. Klart, vi ønsker å redusere skade, men kanskje bør ruspolitikken også ha som mål da, eller ha som sin tanke at ja, å redusere skade viktig, kanskje det vi bør fokusere først. Men målet må jo være å skape gode bevissthetstilstander. Vi ønsker å skape et lykkelig samfunn, og rusmidler og begrensning av rusmidler kan være ganske viktig for regulering av dem, for å komme til en tilstand der man har gode bevissthetstilstander, som gjør at menneskeheten går godt fremover og har det fint. Vi må også være åpne i alle fall teoretisk, for at rusbruk kan være et gode, kan spille en god jobb. Derfor foreslår jeg at målet for ruspolitikken bør egentlig være et lykkelig samfunn, med et samfunn der folk har det bra med seg selv, med hverandre, både på kort og lang sikt. Og at den delen da, hvis vi kan ha den positive biten av ruspolitikken, en bit vi må i hvert fall huske på da, på like linje med positiv psykologi, kommet inn i psykologien, så bør også på å si positiv ruspolitikk komme inn i ruspolitikken. Takk.